Kjola hopp, folkens, jeg heter Jonas, og jeg skal i september jogge mitt første halvmaraton. Det blir veldig spennende. Frem mot det så skal jeg vlogge litt. Ta dere med på den reisen som er trening mot mitt første halvmaraton. Det kan jo bli gøy. Eller rart. Eller trist. Hvem vet? Jeg snakket med han godeste Jack Weitz i dag. Han ga meg noen tips. Se på dette. Nå er det sånn at jeg skal løpe halvmaraton for første gang. Hvordan trener jeg til det? Du skal løpe 21 kilometer. Ja. Så du bør i hvert fall ha løpt 21 kilometer i uka. Kanskje litt mer. Men ja. Tre ganger i uka, da kommer du fint igjennom. 21 kilometer tre ganger i uka? Nei. Nei. 21 kilometer totalt. Første gangen skal være sånn at du sier det at dette var kjempegøy, og jeg kunne jo gjort bedre. Ja. Så neste gang, da skal jeg virkelig løpe mye fortere. Ja. Så det er sånn det bør være. Jeg er veldig opptatt av at det skal bli en fin opplevelse, og ikke bare slit. Ja. Det er ikke så veldig vanskelig. Løping er, særlig langdistansløping, er kanskje den letteste idretten du kan drive. Men du må tåle smerten. Du må tåle litt smerte, men det er, uten noe spesiell kunnskap så kan du bli ganske god til å løpe, bare du får nok kilometer. Jeg gleder meg litt nå. Nå fikk jeg ånden av meg. Det er gøy å løpe. Det er veldig gøy. Lykke til. Takk. Så nå tenker jeg egentlig bare å få de første kilometerne i beina mine. Og det gjør jeg nå. Hei, kult, flott da. Ok, da er vi i gang med første tur. Og jeg ser på bakken, og jeg ser på dere, og jeg ser overalt. Og har et øye i hver retning, si. Vi er inne i skogen foreløpig. Det er jo et sted man kan jogge. Med meg på tur nå har jeg han far og hun mor. Så der er alle veien og løper ifra, men da må jeg løpe. Og det er jo hyggelig å jogge med familie, si. De første skrittene er altså tatt. Jeg er ute og løper. Kommer over den velkjente dørstokkmile, eller hva den heter. Åja, andpusten. Etter cirka 200 meter. Så her er det rom for progresjon. Da har vi kommet ut på en vei. Og det som er viktig når du løper på trafikert vei, er at du løper godt på siden. Med mindre du er på landet, da. Hei! Det er ikke gærent på joggetur når det er sånn her, vet du. Og når du har med mammaen din til å passe på det. Det ga hun mor seg. Ikke fordi hun var sliten og ville hjem, men fordi hun ville pumpe litt jern i stedet. Men her skal vi trene kondisjon, ikke styrke. Er det aerob, anaerob, et eller annet med de ordene. Husker ikke helt hva det var. Hvordan er formen der da, papsen? Ja, nei, det er takk og fint. Ok, våre forventninger var korrekt. Vi har nå funnet en runde som er 3 kilometer akkurat. Fint å vite. Ja, på prikken, eller rundingen, eller ringen, jeg vet ikke. Nå skal vi prøve å finne en runde som er cirka 5 kilometer, så vi vet det. Sånn at vi bare kaster oss ut i naturen, splitter nakene, mer eller mindre. Ups. Ja, men vi trenger ikke alt det fancy utstyret du har som jeg ikke har, da. For å vite hvor langt vi skal løpe. Jeg skal løpe 7-8 kilometer nå. Ok, da tar jeg den som jeg vet er 3 kilometer, så tar jeg den som jeg vet er 5. Så nå skal vi prøve å finne en 5 kilometers runde, da. Ja. Starte herifra. Ja. Her er første kneika for Jonas-gutten, mens pappa han har så raske briller, og han har ikke noe problem. Det jeg har funnet nå er en buss som har knekka. Var det en viktig ting jeg måtte fortelle dere, eller var det bare en grunn til å ta en liten stopp? Hvem vet? Det er ikke godt å si. Nå fortsetter i hvert fall eventyret. Ikke alle biler ut på landet har eksospotte, da, for å si det sånn. Det som er så trivelig med å jogge i hjembygda er at du møter folk du kjenner, så da må du ta en liten peise. Rett fra trivelig kjentfolk ute i skaven. Her er det deilig å løpe fordi det er så mjukt. Liker å løpe på det mjuke. Neste gang så skal jeg stroppe noen madrasser under beina, si. Ser som en scene ut av Ringenes Herre. Jaggu, møter vi på noen dyr ute i skaven. Blip, blup, blup, blup. Nå føler jeg løpt så langt at jeg har blitt en løperobot. Ut av skog, inn på boligbyggefelt. Nå er jeg sliten. Men nå er det ikke langt igjen. Først en 3 kilometers runde, og så rett på en 7 kilometers runde. Vi vet nå hvor disse rundene går. Jeg må korrigere det. Det var 3 og 5. 3 og 5. 3 og 5. Ja. Men nå kan jeg i hvert fall løpe de, uten noe unnskyldninger. Så nå vet du hvor jeg er. Tid, var i følge... 1 time og 1 minutt og 18 sekunder. Tid var i følge herr Weitz ikke så viktig i starten, så den holder vi for selv inntil videre. Da er vi hjemme fra dagens lille økt, og det var godt å komme i gang. Og litt vondt da, selvsagt, men det er deilig når det gjelder vondt av og til, er det ikke det? Jo, det er det, jeg tror det er det. Ja. 19. september så skal jeg løpe halvmaraton for første gang i mitt liv. Gleder meg litt, og gruer meg samtidig. Jeg grugleder meg, se. Artig skal det bli. Inntil neste gang, flotte folk. Kører med sånn fisheye da.